er så mange teite regler som er vanskelig å forstå. Hvorfor må jeg rydde i rotet når det flyter fint som nå? Hvorfor ikke pille nese når faktisk nesebora blør? Hvorfor må jeg klippe håret når vi har så klein frisør? Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ha, ha, ha! Ikke dans på bordet mens du spiser. Ikke synge opera mens du fiser. Ikke pille nese mens du raper. Husk å vaske hender når du er en dårlig taper. Gå ikke over veien når du er helt på jordet. Ikke slapp så høyt når beina er på bordet. Ikke snik i kø når du spiser vaffel. Ikke hopp i sofaen når du bruker kniv og gaffel. Det er så mange teite regler som er vanskelig å forstå. Hvorfor ikke få desserten først når sushien er brå? Hva er galt med fotball inne med en hage full av snø? Hvorfor er det så dramatisk? Den stygge vasen måtte dø. Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ha, ha, ha! Ikke dans på bordet mens du spiser. Ikke synge opera mens du fiser. Ikke pille nese mens du raper. Husk å vaske hender når du er en dårlig taper. Gå ikke over veien når du er helt på jordet. Ikke slapp så høyt når beina er på bordet. Ikke snik i kø når du spiser vaffel. Ikke hopp i sofaen når du bruker kniv og gaffel. Det er så mange teite regler som er vanskelig å forstå. Hvorfor kan voksne bestemme at barna er for små? Hvorfor kan vi ikke avbryte når det bare prates tull? Hvorfor må jeg spise opp maten når magen er helt full? Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ja, ja, ja! Men noen regler må vi faktisk ha. Ha, ha, ha! Ikke dans på bordet mens du spiser. Ikke synge opera mens du fiser. Ikke pille nese mens du raper. Husk å vaske hender når du er en dårlig taper. Gå ikke over veien når du er helt på jordet. Ikke slapp så høyt når beina er på bordet. Ikke snik i kø når du spiser vaffel. Ikke hopp i sofaen når du hopper i sofaen når du bruker. Ikke dans på bordet mens du spiser. Ikke synge opera mens du fiser. Ikke pille nese mens du raper. Husk å vaske hender når du er en dårlig taper. Gå ikke over veien når du er helt på jordet. Ikke slapp så høyt når beina er på bordet. Ikke snik i kø når du spiser vaffel. Ikke hopp i sofaen når du bruker kniv og gaffel.